Hvordan har det vært å komme frem til 15? Det har vært skrekkelig vanskelig. Vi kom alle med fem forslag til bordet, og så har vi sittet nå i noen timer og diskutert. Vært ganske enige, men også ganske uenige, og kranglet. Og hatt det veldig, veldig gøy, rett og slett. Hva var det vanskeligste å svelge for deg? Det er jo noen fra min ønskeliste som ikke kom med i denne omgang. Nå er det sånn at kriteriet er at første utgivelse må ha vært for mer enn 25 år siden. Så selv om ikke disse kom med i år, så kan de absolutt ha en mulighet de neste årene. Jeg sitter også som komiteleder neste år. Vi sitter for to år om gangen, så jeg skal fortsette å kjempe neste år. Hvordan var diskusjonene? Vi er jo en veldig sammensatt gjeng her, det var derfor jeg synes det var veldig spennende å være med også. Representanter for norsk musikkbransje og fra Rockheim, tre artister, en musikkhistoriker, så det gjør jo at vi alle har litt forskjellig motivasjon for hvorfor vi nominerer, og det synes jeg var veldig spennende. Kommer du til å henge på Hall of Fame selv? Du, jeg har ikke fått sjansen til å være der enda, i det hele tatt, så jeg gleder meg til 21. august. Da kommer jeg opp og både skal hedre og få sjekke ut museet. Men når det 25 år siden du har gitt ut din første plate, kommer du til å være der selv da? Henge på veggen? Det hadde vært stas.